summertime. Yeah. Wow. Here comes the rainbow. Thank you.
look what I found. Yeah. It's an old hat. Here's the wall. This is a wall. I'm telling some mosquitoes. Där är en buttering. Okej, så är det en byggning här. Och så är det en byggning där borta. Så jag regnar med att de som har bott här har haft något dyr, häst och kanske något annat. Gris och något plant. Så. Kanske det här har varit något sånt nu då. Kanske det är. Ja, något sånt kanske. Jag fant denna. Det är en bötte, it's a bucket. Det är järn då. Det är väldigt rart hvis det varit massa guld här liksom. Sikkert hvis det har vært noen rik folk som har bodd der. Ok, pinpointer. Ups. Enough. Det var fint. Se her. Hva er det her? Er det tullet der, tror jeg? Ja, det tror jeg det er. Vent litt. Hva er det da, det der? Kanskje... Kanskje det en traktor, noe sånn der at du drar bak og tresker jorda? Eller så ser vi her at her har vi en mur. Og så der er et høl.
I bakken. Og det hølet steinlagt. Her det steiner. Nedi der, piper det. Det blir litt verre. Den der greien der synes jeg blir litt verre. Det jeg lurer litt på om det kan være et kjøleskap. Kanskje han har hatt noen mat når jeg eller kanskje det har vært safe enn han synes. Far down. Okay. Jeg stikker ikke fingrene mine nedi der nå, altså. Nei, nå til å gå ned. Det i hvert fall noe. Der tenker jeg en spiker, ja. Nei, vent litt, det har vært en nøkkel. En nøkkel? Ser ikke det ut som det har vært en nøkkel, da? Ja, skjart. Nøkkel. Skikkelig deilig hoggorm her, sikkert. Åh, what am I doing? Men det skal ligge rett i toppskiktet, da. Det akkurat som, se her, det akkurat som det en ring. Så det vel en bøtte. Men nå må jeg jo ta den opp. Her, ja. It's a ring thing. Hva dette for noe, da? Hva denne ringen brukte?
Ah, der et hull. Kanskje det en bilderamme? Eller kan bruke den som en bilderamme? Ja, det et hull. Har den hengt sånn da? Nei, nå ble den plutselig litt fin. Ok, det noe mer her? Nei, nå det vondt. Å, oh, det små. That's a rusty nail. Ser dere alle de fine knotta? De stikker. Hvor røyken min? Åh, fy faen, arbeid! Og så mye da. Den lå helt på toppen, den. Et eller annet. Barbed wire. Ok, se her. Barbed wire. Det betyr at han som har bodd her har hatt dyr her. Kanskje en ku eller et eller annet, for dette her går sikkert. Så jeg skal ikke dra det opp, for da kan rådyra snuble det og sånn. Jeg lar det ligge. Noen svære greier. Kanskje det har vært en peis. Eller en ovn. I'm gonna run out of battery. I'm going home.
I wonder how old it is.